Sånn. I fri. Stopp til full. Av med den, på med den. Og for en entré. Men Vegard, har du traktoren oppen? Nei. Men på gård så har alle lappen. Jaha. Herregud, dette er Porsa mi. Velkommen. Hei, gutten. Så koselig. Herregud, vi lo så mye i går. Det var så gøy. Jeg holder på å dabbe. Ok, vi tar litt drikke. Stå der, så serverer jeg dere. Takk. Og du da, Emil, skal du få litt sukker i den jævla kroppen din? Du får litt kalorier, så du vokser litt. Cheers. Velkommen til gards. Men vi er jo her oppe på gården for en grunn. Vi skal jo slakte en gris. Hæ? Å, herregud! Det hadde vært litt gøy, da. Nei, kommer du? Nei, da. Come with me. Jeg går først. Ikke noe mat på Øster, nei. Og mens Vegard forteller røverhistorier, skifter gjesten om til et mer passende antrekk. Og det er dermed duket for kveldens underholdning i Grisbengen. Kom inn, kom inn! I det jeg kaller mitt andre hjem. Se! Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Er dette... Eneste reaksjonen, ja. Liten entusiasme for grisungene, Vegard. Jeg sto liksom på siden av de tre og var sånn, ja, ja, jeg griser. Ja, jeg opplevde det før, jeg var fra gård. Så det, for meg er det ikke noe stort, men jeg håper dere synes det er stort, liksom. Jeg var sånn, kom igjen, flere reaksjoner, vær i ekstase, vær crazy, sa jeg. Ja, nettopp. Men det vi skal gjøre da, det er en liten stafett. Guttene mot jentene, igjen. Ja. Så vi skal gå blindfolded over grisebingen. Hente en potet. Bringe den tilbake igjen, så får du en gaffel, og skal gaffel og potet frem og tilbake, og så bytter man. Du var ikke så begeistret for dagens konkurranse, Sandra? Jeg var nervøs for å ha bind for øynene. Ja. Det liker jeg ikke. Jeg har klaustrofobi, og det å ikke ha kontroll og ikke se, det synes jeg er veldig hjert. Jeg har vært borte i grise før, Caroline. Jeg har jo vært borte i grise før, men ikke så mange å oppleve. Med dem. Generelt er jeg ikke så glad i dyr i flokk. Dyr mer enn tre synes jeg kan være litt sånn ubehagelig. Mm. Ok, er dere klare? Klar, ferdig, gå! Kom igjen! Kom igjen. Bra jobba! Tenk å slåss med en dame om en stakkars potet, Emil. Jeg er alt for snill med Caroline. Jeg skal jo bare smekke henne i bakken og satt poteten hennes. Høyre! Der er poteten! Kom tilbake! Emil, litt til venstre. Til venstre? Nei, han skulle gå til høyre. Ja. Og jeg sa venstre. Ja. Der! Der klarer vi ikke! Emil og Caroline er i mål, og neste pølge i gang. Det gikk litt mer forsiktig for seg med pølge 2, Emil. Jeg tror Sandra hadde størst problemer. Men hun var raskest. Ja. Hun var jo dritrask. La oss se. Bra! Gå, gå, gå! Gå, Sandra! Nei, Gud! Nei, Gud! Det er vinduet! Det er nytt vinduet! Her er det vinduet! Oi, passe seg litt! Passe seg litt! Passe seg litt! Nei! Æsj! Æsj! Æsj, den der bæsjen! Faen! Nei, jeg orker det ikke! Nei, satan! Nei, nå har jeg tatt på bæsj! Jeg har tatt på bæsj! Vondt å se lagkameraten sin sliter sånn. Faen, jeg vet det. Er du sint? Jeg har vært drittirriterende. Å, fine pussy! Å, Nini! Kom her! Ja, fin! Sånn. Ja, jeg tappte, men vi tappte. Dere var nydelige, nydelige mennesker. Og jentene vant igjen, Emil. Og det verste er at jeg har funnet på en straff. Og da må jeg ta den støyten selv. Og det blir at i løpet av kvelden så må meg og Emil, eller dere skal sms-rullette oss. Dere skal bestemme en melding som meg og Emil må sende. Enten Messenger på Facebook eller vanlige meldinger. Krisesituasjon, jeg bare sier det, men nå stikker vi hjem til meg og eter. Ja! Dere lukter dritt alle sammen. Vi tappte jo. Ja. Så dere må jo finne på en melding som meg og Emil skal sende. Vegard sier jo alltid, I'm a celebrity, så det må være noe sånn. Mm. Er det sant at du går og skryter? At du er vennen min? Ja. Hvor var du da jeg var nobody? Den er veldig bra. Det er jo fucking crisis. Da sender dere den her. Ja. Til. Nummer 3 på K. Nummer 3 på K. Nei! Eivind Kjønnsvik. Han har vært med og trent med meg helt fra begynnelsen av.
Å, fy faen. Ja. Og det er ille. Og vi er supergode venner. Og alltid støtta meg. Og så kommer du og skriver den driten der. Ja, du blir sur på Sandra, Emil. Ja, jeg traff liksom så jævlig gull. Midt på de menneskene som jeg har liksom, som jeg er kjempeglad i. Og har hatt liksom masse fortid med, som også, altså, de som jeg har vært hjemme lenge, da. Skjønner. Kari Rustvedt Vatne. Nei, nei. Jo. Ja, jeg kan ikke sende det til Kari. Jo, kom igjen! Hallo, det var du. Det var din sak. Kom igjen! Ja, men, det er, ja, men jeg syns det er så vondt. Ja, det er vondt. Tenk hvis, tenk hvis hun svarer nå, bare sånn. Ja, det er det som er gøy! Ja, du har faen meg blitt et dårlig menneske. Nei, men kom igjen, da! Det var din idé! Nå har hun akkurat sendt liksom sånn lykke til i dag, masse hjerter. Så kommer den. Nei, du kan. Å, fy faen! Altså, det her er straffa deres. Også, det ble ganske ampert under SMS-rulletten. Det var jævlig. Ja. Jeg angrer veldig på at jeg fant på at vi skulle ha det som straff. Fordi jeg har egentlig aldri fullt vært med på SMS-rullett. Og jeg har liksom juksa litt og ikke giddet å sende og sånne ting. Men nå tenkte jeg bare, nå må jeg gjøre det. Og det var så jævlig. Jeg ble sånn, følte meg som et redda menneske. Er du sur nå, Emil? Ja. Vi kan si at tror du gjør venner? Svar fra Kari. Ja. Sykt sårende. Nå klarer jeg ikke å skrive eksamen. Hæ? Nei, få se. Well, thank you, bitch. Nei, jeg tror jeg ikke noe på. Å, jeg er så lei meg for Eivind. Skål. Det blir ordentlig dårlig stemning, Caroline. Fikk du dårlig samvittighet? Nei, altså, jeg syntes jo synd på dem, men samtidig så syns jeg at det var, så, det var for gøy til å ja, til å, de kunne ikke slippe unna. Det var jo Vegard sin egen idé. Ja. Jeg håper dere var litt fornøyd med maten. Det var nydelig. Var det det? Ja, det var skikkelig godt. Det var deilig. Ja. Så nydelig. Ok, men da skal jeg ta og så diske opp litt dessert. Yeah. Calories! Hvordan går det, Emil? Får du noen svar? Ja, jeg får svar. Nå er jo middagen ferdig, så da kan du sende unnskyldning til alle. Og mens Emil driver brannslukking, gjør Vegard klar for kveldens siste rett.